Vi står utenfor Sten og Strøm i Oslo, og nå skal disse nissene inn og stjele så mye som de kan for å samle inn penger til UNICEF. Indeed. Og reglene de er like enkle som de greier. Det er en time vi har på oss, og byttet vårt det blir det vi klarer å få ut gjennom de dørene etter den timen. Så da sier jeg bare, legg vekk kort, kontanter og reisesjekker. Finn frem nisseskjegg og stjelesjekker. Kom igjen. Er du en pave? Sankt Nikolas, selvfølgelig. Den originale julenissen. God jul! Har du tenkt å kjøpe det, eller? Nei. Nei. Skal du ha det? Ja, jeg må se litt på det. Ja. Jeg tar det sånn. Jeg putter oppi her. Kristin, hvor er skoene? God jul! Du skulle være der på lørdag, ja. Kommer på lørdag også. Skal bare forberede oss litt i gang. Men da snakkes vi på lørdag, da. Ja. Tipp-topp. Jeg skulle gjerne hatt noen handsker. Kunne du ha holdt denne her litt? Jeg er så redd for at noen skal ta det. Dette er jo veldig fine handsker, tenker jeg. Ja, det er ikke ekte fels. Er det kashmir oppi? Vi tenker litt grann på det, så kommer vi tilbake. Hei! Har du tenkt å betale for de handskene du tok? Hvilke handsker? Det er ingenting. Det er ting vi hadde med oss. Ting vi hadde med oss? Ja. Jeg tror vi bare kan gå. Ja, det... Nei. For du har behov for en. Den kan du ta. Så er det er ryddig. Det er ryddig greie. Så var det siste mann. Det er jeg. Nå er jeg veggen. Hvor mye koster den? Jeg vet ikke, sjekk den. 6,5 tusen. Det var en dame som skjedde fot på bøy.